Ya. Bra, kom op. Kom, kom. Kom. Ja, zo flink. Ja, zo flink, kom. Ja, zo flink. Ja, zo flink. Ha, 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 tak. Ja, zo flink du var, var mitt i fjær. Ja, da. Hun var nærme. Hun var nærme. Ja. Og der, ja. Sitt! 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 Bra! Ah, bra! Ah, tak så flink! Bra, ja, bra! Ja, kom! Ja, Tom, ja, kom! Ja, så flink! Bra! Bra! Ja, så flink! Ja, kom her. Rapport! Kom! Bra, kom opp! Kom! Vakker dårlig! Bra, kom! Tiktig! Bra! Den var fin! Den var fin! Så flink du var! Ja, rolig! Du var flink! Rolig! Så bra! Dyktig! Dyktig! Rolig! Rolig! Så flink! Ja, så flink! Ja! Bra! Dyktig! Abort! Da! Hei! Abort! Bra, Luni! Ja, så flink! Ja, trengte meg hver gang, så. Hva sprunger jeg, tenker jeg? Her er affæra. Sitt! Sitt opp! Ja, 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 kom igjen! Ja! Sitt! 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 Hei! Sitt! Sitt! Bra, dyktig! Jeg ser hva fann... Bra! Så flink! Ja, så flink! Ja. Kom opp da, Trond. Ja. Begynn. Der er ferdig min. Der. Der er den. Kom. Hei. Takk. Bra. Hei, kom.
Takk. Ja, Lunni. Jeg tok ikke tida, vet du. Klart? Klart? Ja! Ja! Ja, kom igjen! Ja! Ja, kom igjen! Ja! Ja, kom igjen! Sitt! Sitt! Så dyktig! Nei! Sitt! Det fint! Nei, så fint!